Hjertelig velkommen til frokostmøte om kvinner I idrett og teknologi. Mitt navn Trond Markussen, jeg president I NITO. I dette frokostmøtet så spør vi oss hvordan engasjerer vi flere kvinner? Og hvordan kan vi lære av hverandre? Kvinneandelen blant norske ingeniører og teknologer så lav som 26% av alle sysselsatte. Kvinneandelen I norsk idrett relativt høy, 41%, men lav blant styreledere og I idrettsråd. Norge trenger flere kvinnelige ingeniører og teknologer. Kvinner I idrett de må kjempe hardt for å få anerkjennelse og bli sett. Hva kan idretten og ingeniørene og teknologene lære av hverandre? For å lede denne debatten så har vi fått med oss stortingsrepresentant Åse Kristin Ask Bakke, og da overlater jeg podiet til deg. Vær så god. Tusen takk. Tusen takk, og utrolig kjekt å få lov til å diskutere det temaet her sammen med dere. Jeg som sagt Åse Kristin Ask Bakke og sitter på Stortinget I familiekultur, der vi har bare ansvar for idrett og likestilling. Men det ikke meningen at jeg skal stå og holde preken I dag, for jeg skal få lov til å lede et nydelig panel. Og vi skal ha opp først ett panel, og så skal vi få opp idrettsbiten etterpå, og så skal vi ha en avslutning der alle sammen skal få komme med både erfaringer og hva jeg tenker for å komme oss litt lenger. Og så skal vi åpne for noen spørsmål I salen hvis det tid for det. Så bare grubbel og gjør dere klar til slutten. Men det ser ikke så veldig god tid. Så jeg tenker hvis vi skal klare å kjøre gjennom her, så får vi bare introdusere det første panelet, som da Tekkan, hvis man kan kalle det for det. Da har vi med oss Kristina Endresen, som administrerende direktør I Telenor Nordic. Vær så god opp. Gi deg en applaus på veien. Anne-Sofie Risåsen, som leder for Norden og Baltikum I Cognizant. Vær så god. Og Tine Austevoll Jensen fra Google. Velkommen. Har dere gledet dere til frokostmøte I dag? Ja, absolutt. Ja, virkelig, og for et tema, og takk for invitasjonen. Så gøy, så gøy, så gøy. Nå har vi tre meget kompetente damer her oppe som har en del erfaring å bringe med seg. Og første runde som egentlig går til alle jo litt spørsmålet. For dere har jo all lang erfaring som kvinnelige ledere. Hva tenker dere første grep man kunne gjort for å klare å rekruttere flere kvinne inn I bransjen. Kan begynne her. Du, min erfaring at vi må være supertydelige på at vi faktisk har det som ambisjon og mål. Og vi har jo organisasjoner som profesjonelle og gode på å sette mål og oppnå mål. Så jeg tror det det aller første vi må gjøre, si, dette skal vi få til. Sånn skal vi ha det, sånn skal det være hos oss. For oss det sånn, vi har 50% ledere I kvinner I ledergrupper, så mangler vi kvinner I tekniske roller. Ok, da det som next step, og det det vi må jobbe målrettet for. For hvis du ikke uttaler det, så vil ikke folk tro på deg. Så jeg tror det liksom, går liksom på tillit og sette mål, og som leder da, og si, dere kan liksom komme og så banke meg I hodet og si, dette målet har du sagt, Kristina. Det får du ikke til. Hva skal du gjøre nå? At vi blir litt arrestert på det. Og det får vi først til hvis vi ser at dette viktig og dette et mål. Ja. Anne-Sofie, hva tanker du om det? Jeg helt enig. Det veldig, veldig viktig å sette mål, og det har vi også I Cognizant. Det et stort globalt IT-selskap som jeg leder I Norden. Og vi også har fokus på å sette mål på å få flere kvinner inn. Men jeg føler at for å få flere kvinner inn, så må vi ha noen å velge mellom. Og for å ha noen å velge mellom, så må det være noen som utdannet. Så det starter jo der. Og vi har jo mange initiativ med mange forskjellige foreninger. ODA, for eksempel, IT-bransjen, jobber jo mye for å få flere kvinner inn. Og vi nødt til å ha flere studieplasser. Og jeg har jo selv en sønn som akkurat nå begynner å studere, og det jo så enormt høyt snitt du må ha for å komme inn. Altså du må ha 5,9 I snitt for å komme inn på IT på NTNU. Altså jeg kan ansette en som har 4 I snitt, eller 3,8 I snitt, hvis vi bare lærer dem de riktige tingene etterpå. Så jeg føler at det så
alt for høye. Vi må ha flere studieplasser, og så må du selvfølgelig få kvinner inn I de. Og det det, der det jo mange ting vi gjør med, når de på ja, ungdomsskolen, og når man på videregående, og liksom prøve å få kvinner inn. Men det må være flere steder å studere også. Mm-hmm. Tina, hva du tenker? Ja. Jeg tenker det også, altså jeg helt enig I det som var sagt allerede, så jeg skal prøve å ikke liksom stå her og, og repetere det som vi veldig, veldig enige om. Jeg tenker også en viktig dimensjon også for å kunne komme til det med overhodet, som du sier, snakk om rekruttering, altså det må ta et steg tilbake igjen og få flere inn. Altså, hva var det det stod I noen av NITO sine rapporter, at 26% av kvinner I tech-studiene, nei, av studentene kvinner, og det jo alt for lavt. Sånn det med at vi må begynne før der, og vi må begynne langt tilbake igjen. Vi må begynne før man begynner med kodekurs når barnet 12 år. Altså, dette dreier seg om et samfunnsutfordring. For det dreier seg om et samfunn hvor, dersom vi ønsker at vi skal ha et samfunn hvor vi har produkter, vi har tjenester, vi har offentlig sektor og alt sånn, som gir oss gode brukeropplevelser, så må vi jo ha med oss alle I det, og da må vi ha med oss kvinner også. Hvis ikke, så får vi ikke designet det på riktig måte. Vi får ikke alle brukerbehovene inn. Vi må vekke interessen tidlig. Altså, vi må inn. Når startet I barnehage? Hvilke roller tar skolen? Hvilke roller tar media? Altså, det som barna våre ser på film, på strømmetjenester, altså, alle disse rollemodellene vi har rundt oss, det brenner jeg veldig for. Vi jobber jo blant annet I Google med kids og koder, vi jobber med ODA, jeg vet at dere også jobber veldig mye med flere av disse initiativene. Men det med å være tidlig inne, at vi flere som drar det lasset, og finne enda flere sånne initiativer for å få dem med oss tidlig, vekk interessen tidlig. Og jeg mener jeg har lest en eller annen plass, og jeg klarer ikke å finne tilbake til hva jeg prøvde å finne det til I dag, men at det sto en eller annen plass at hvis du ikke har vekt interessen hos en jente når hun 10 år, så kan du nesten bare glemme at du får ut å søke seg inn på en ingeniørutdannelse senere. Og jeg ser jo også, jeg og Vinta, min kollega som her, vi snakket om det på båten på vei over, jeg har også en datter nå som begynner å studere, og hennes vennegjeng av de som da tar ingeniørutdannelse, som nå har vært så heldig og klarer faktisk å komme inn på de her sinnssyke kravene på NTNU. Det en direkte korrelasjon mellom hva foreldrene deres utdannet som, eller jobbet som, og at de søker seg inn på det studiet. Ingen avvik I forhold til det, og så nå vet jeg å overdrive det, men I den vennegjengen der så den direkte korrelasjon. Den tenker vi har veldig, veldig mye å gjøre der. Og så når man kommer til dette med rekruttering, da jeg så skjønt enig, det begynner jo med ledelsen. Det begynner med at man har en ledelse som forstår. Og så det store spørsmålet, hvordan får man det til å forstå? For jeg tror liksom alle I bunn og grunn sånn overordnet enige om at alle skal med, kvinner viktig. Men det må virkelig liksom brekke gjennom og få den grunnforståelsen. Og der tenker jeg at ja, noe av utfordringen kanskje være at mange ledere I Norge lever veldig isolert, altså man blir litt sånn isolert, at det type, det blir ikke så viktig I hverdagen der og da. Det tar tid før man da forstår viktigheten av det. Så for vi kunne jo snakke mye om hva det som gjør at vi brekker gjennom, men det begynner der, og så begynner det med at man må ta med seg resten av lederne. Og vi kaller det kursing. Det jobber med å kurs I forhold til viktighet, kurs I forhold til dette med ubevisste fordommer. Vi jobber mye med dette med alle ledere hos oss, og også alle ansatte må gjennom kursing på ubevisste fordommer. Altså unbiased oss selv. Og så kommer det liksom til hvordan når vi jobber med rekrutteringsprosessene, hvordan jobber vi med de? Hvordan velger vi å sette opp, ikke sant? Og det vet jeg jo at dere også gjør, så paneler og systemer I rekrutteringen som gjør at man skal prøve å være tålmodig nok til at du får en talent pipeline som bred nok, og at du skal være tålmodig nok til å gå gjennom det, og systematisk jobb. Den synes jeg kjempeviktig. Og så tenker jeg at det viktig med å ikke miste synet på det bredere grepet av mangfold når man snakker om kvinner også. Fordi at det veldig mange kvinner som vi ikke får tak I inn I pipeline vår, for de tenker Nei, jeg kommer sikkert ikke gjennom søkebunkene hos Telenor eller Cognizant eller Google, så det ikke vits I at jeg søker til dem. Jeg har kanskje et navn som typisk erfaring kommer på toppen av søkebunken, og det kan være andre grunner. Altså det med å få favnet om, altså det etnisk minoritetsbakgrunn, det veldig mange andre. Altså vi har jo det må vise at bedriftene gode på jobb og være tilrettelegge for også de som har
funksjonsnedsettelser, altså om det var så at altså det ulike altså vise at vi en arbeidsplass for dem, vi en arbeidsplass som legger til rette, veldig mange grep der som man kan jobbe med. Absolutt. Kristina, du tegner det, du. Ja, det egentlig å bygge litt på det, fordi jeg tror også det så knyttet det som går på mangfoldsarbeid opp mot strategi. Ja. Og nå leder jeg til Nordic Towers, som da er mobilmaster og bygninger og master og tårn. En kan tro at det er liksom stål og betong. Men det er en enorm moderniseringsagenda. Det er digitalisering vi skal ha, være en del av det grønne skiftet. Og for å løse det som ligger i vår strategi, så kan vi ikke bare gjøre det på den måten vi gjorde før. Så vi må ha innovasjon, og vi må utfordre, og for å gjøre det, så trenger vi mer mangfold. Vi trenger å se hvordan vi skal løse de så store samfunnsproblemene på en annen måte. Den historien tror jeg er viktig å få fram. Være med å løse noe som makes sense, ikke sant? Ja. Anne-Sofie først. Ja, jeg er helt enig. Og jeg har lyst til å ta litt videre på det du sa med teknologiinteresse. For jeg føler vel nå at, for det har vi kanskje snakket om ganske mange år, og så er liksom jentene interessert tidlig. Men hvis jeg tenker på hva er det viktige teknologidingsen vi har med oss alle sammen hver dag? Altså, det er mobiltelefonen, og er det noe jenter er interessert i, så er det mobiltelefonen, inni der så er alt. Så jeg tenker egentlig at å snakke om teknologiinteresse, det er vi nesten ferdig med. Altså, alle er teknologiinteressert, og hvis du hører alle foredragene som går her på Arendalsuka, det er jo teknologi i alt. Så snakker vi, hvordan får vi da flere teknologi, eller kvinner inn i teknologibransjen? Og da tenker jeg kanskje generative AI løser problemet for oss. Fordi at foreløpig så har vi tenkt at du må kunne matte og fysikk, og så må du sitte og programmere. Da kommer det inn teknologibransjen. Men nå vil jo den Gen AI, den vil programmere for oss. Så hva slags roller trenger vi da i teknologibransjen og teknologien for å lage alt dette her? Jo, vi trenger kanskje designere, prosjektledere, kunstnere, alt mulig annen type kompetanse. Og den er det jo mange som studerer, og der er det jo høyere enn 26% kvinner som studerer de fagene. Så sånn sett så er det noe med å legge til rette for å vise at alle de rollene også trengs i teknologibransjen, og så vil vi kanskje få mange flere kvinner inn. Og det er jo noe av det som kanskje også kan være en av de tingene som regjeringen kan være med å hjelpe med, og vi kan få liksom inn i samfunnet, eller inn i aksjoner inn i samfunnet, er jo å få flere av disse tydeliggjort. Hvilke roller er det man kan ha som kvinne i teknologibransjen. Og det er ikke lenger bare programmere, for det skal jo Gen AI ta seg av nå. Det trenger vi jo snart. Ja, gode poeng. Tine, det er jo som sagt, kanskje teknologi var litt annerledes selv når jeg vokste opp og tenkte at det var mer fysikk og matte, og tenkte at dette er noe som gutter er best på. Men nå når det er en helt annen verden, man er basically født med mobilen i lomma, man kan teknologi, de yngste er jo de aller, aller beste. Hvorfor er ikke da, ser vi ikke heller at det er flere kvinner som går inn i bransjen? Jeg tror at det er litt tilbake igjen til det jeg startet med å si, at vi må starte med å se på hva er det som skjer før studietiden. Altså, hvordan er det man vekker interessen hos jentene? Hvordan må vi snakke med jentene? Helt fra de som kommer inn i barnehagen. Hvordan er det de blir eksponert? For det er nettopp som du sier, altså, dette med forståelse, at ja, men teknologi er så mye. Jeg tror fremdeles det er kanskje litt subjektivt, men utifra å ha to jenter selv, som du er 16 og 19 år, men de blir ikke snakket, mine blir ikke snakket likt til som guttene fra barnehagsalder av, når det kom til hva de leket med, eller hva de gjorde, eller hvordan man blir stimulert til det. Jeg tror veldig mye ligger der. Og så tror jeg mye ligger, du var innom på dette med at jenter kanskje i større grad, hvis man generaliserer og ser på forskning, i større grad enn gutter, trigges på dette med å være med og gjøre en stor forskjell for samfunnet. Altså dette her med, når du ser noen velge en utdannelse eller velge en jobb. Vi gjorde en studie, det her var vel for 2 år siden, vi skulle se på kvinner og gründerskap i Norge. Så hvorfor er det ikke flere kvinner som velger gründerveien? Altså der er det jo nesten ingen kvinner i Norge, det er helt katastrofe. Og da så vi også på at når du så på hva kvinner versus menn svarte, så ser du at kvinner i større grad svarer, hvis jeg skal velge det, så må jeg attraheres av, jeg må emosjonelt attraheres av at jeg er med å gjøre en forskjell for samfunnet. Eller jeg må emosjonelt attraheres av å forstå at
produktet blir annerledes på grunn av meg. Sånn for eksempel, jeg skal bruke et veldig sånn enkelt eksempel, og det blir veldig sånn, men når vi utviklet YouTube for noen år siden, på mobil, så må det at videoene ble lastet opp ned, og så for mange da, så var venstrehent, eller sånn, eller ikke naturlig snur mobilen den veien høyrehent å gjøre, så kom jo videoen feil vei. Og da viste det seg at det var jo fordi at de utviklerne som hadde utviklet det, var jo alle høyrehente. Ingen hadde tenkt på de venstrehente. Så bare for å dra den analogien over til liksom, det må liksom vise jentene liksom, at det er faktisk veldig viktig. Produktet blir annerledes, dere er også med, for da tenker man på de, alle brukerbehov, eller flere brukerbehov. Da. Så det er noe der. Mm. Tine? Ja. Nei, Kristina, unnskyld. Ja, Kristina, ja. Da tar jeg ordet. Nei, og så tror jeg jeg er veldig på det med å bli eksponert tidlig. Og det må vi løse. Jeg har to barn, en sønn og en datter. De blir typ bare født med ski på beina. Men også med en drill i handa. Ikke sant? Begge to. Og jeg har veldig sånn tro på lik eksponering. Mm. Og der må vi som foreldre, og skolen og barnehagen, må ta oss i akt. Mm. Og må gjøre den jobben og eksponere alle på samme vis. Så velger du ut av interesse derfra. Mm. Men hvis vi får gjort det, så kommer dette her til å fortsette, for det begynner så tidlig. Mm. Mm. Og jeg må ha hendene i det. Jeg må ta i det, jeg må føle det, jeg må bli interessert, og føle mestring. Og så må vi slutte å si at matte, fysikk og kjemi er vanskelig. La oss slutte å si at det er vanskelig. For er du interessert i noe, så blir det moro, og da får du det til. Det må være liksom utgangspunktet for fag. Godt sagt. Jeg var en av dem som syntes at matte og fysikk var litt vanskelig, men da var det litt mer bøker i stedet for kanskje gøyere ting som ungdommen har i dag. Men Tine, du var jo inne på at når man har som regel en gruppe da, i tech-bransjen, om det er høyrehente, eller om det bare er menn, eller om det er en viss type folk, så får man jo det resultatet. Så man har jo sett forskninger i alt for lang tid, der man bare tar på helsesiden, der man forsker på menn. Vi har bilbeltet designet for mannfolk, kontortemperaturen er designet for mannfolk. Hvordan skal vi klare å snu hele den her, selv om vi klarer å rekruttere flere kvinner inn? Hvordan ser vi resultatet at vi klarer å tilpasse oss flere? Er det noe som har tanke om det? Altså det går jo på hvordan man designer produktene, hvis det er det du tenker på. Og hvordan er det å komme oss inn der selv om vi rekrutterer flere i bransjen? Hvordan skal vi klare å... Hvis du får flere inn i bransjen som er mangfold, så vil du automatisk designe produktene. For det sitter jo mennesker og er designere og tegner opp og bestemmer hvordan produktene skal være. Så sånn sett så vil jo det hjelpe med en gang. Så det å få flere kvinner inn, få flere mangfold inn, det vil hjelpe på produktene. Og så snakker vi om all denne AI-en og alle disse dataene som er biased, ikke sant? Og det er jo, da bruker man jo data som er mange, mange år tilbake. Og selv om vi klarer å få nå endring herfra og fremover, så er det jo alle de dataene som ligger bak. Så vi også må prøve å tenke hvordan skal vi få ut bias der. Så det er jo en annen utfordring, men det jobbes det jo med i mange miljøer å få det til. Og da må vi ha folk som ser på det og analyserer det, som har mangfoldet da, for å få det til. Så det er der det starter. Jeg tror mye også, til å tillegge det, for jeg er helt enig, altså det er jo noe grunnleggende her som går på holdninger. Og holdninger tar tid. Det tar tid å endre holdninger. Det er det at man må jobbe i denne doble horisonten med kort sikt og lang sikt hele tiden. Og det er det med for å få motivere kvinnene, så er det jo selvfølgelig liksom, det som vi har snakket om, å vise dem hvor stor forskjell de kan gjøre. Men så er det jo litt sånn, tenk at det er jo ikke kvinner som skal løse kvinneproblemet. Det er ikke det, for det er et samfunnsproblem og en samfunnsmulighet. Der man snakker litt med klima, at man har klart å famnes om og samle oss rundt at vi må løse klimakrisen, og mange bedrifter nå begynner, og alle fokuserer samme vei. Men det er jo fordi at det har kommet tydelige retningslinjer. Altså først er det sånn at vi ser naturkatastrofen rundt oss, men det har kommet tydelige retningslinjer på EU-hold. Det kommer tydelige retningslinjer i loven, som også gjør at bedriftene er nødt til å agere. De har ikke noen annen mulighet. Og med det så trigger man også en forståelse.
Den er litt opptatt av at der, og der har vi jo sikkert en liten vei å gå i Norge. Vi har jo selvfølgelig lov om likestilling og diskriminering. Vi snakker mye om det, men der tror jeg nok at det kunne ha hjulpet. Vi må bare begynne snart å gå inn for landing, men du kan få svare på det i samme slengen, fordi dere har jo kommet med utrolig mange løsninger, og jeg tenkte en artig utfordring. Kunne jo vært hvis dere kunne bestemt da, for en dag. Hvis dere hadde vært statsminister, og alle oss på Stortinget gjorde som statsministeren gjorde, sånn som Jonas sikkert skulle ønske at meg alltid gjorde, som ikke alltid er. Hva er da en eller to ting som dere hadde satt i verk og fikset? Jeg kan begynne. Ja. For det er noe som vi snakker mye om, for jeg kan begynne for at vi har snakket mye om det. Altså helt konkret. Bedre rapportering. Fordi at det er jo det som vi ofte sier i tech-bransjen, what you measure is what you get. Og i Norge så kan vi ikke i dag rapportere godt nok på tvers av næringsliv og idrett og organisasjonsliv hva som skjer innenfor mangfold. Vi ligger bak i forhold til ganske mange andre land i verden nå i forhold til hva vi kan måle, den transparansen vi kan ha. Og det er ikke like lett alltid da, å bevege, for du trenger de dataene for å kunne sette tydelige mål, og for å gjøre folk ansvarlige for å ettergå den ansvarligheten. Så det er et område der jeg tror vi har, eller der jeg mener at det er en helt konkret bidrag til løsning. Det er ikke absolutt hele løsningen på ingen måte, men det er et konkret bidrag som er viktig, og det er viktig for alt mangfoldsarbeid. Takk. Jeg noterer god innspill. jeg kan ha tre ting. Det ene er at vi må ha flere studieplasser. Det er det ene. Det vil jeg satt i gang med en gang. Og så ville jeg begynt med dette med, altså for å få forklart alle jentene at det er faktisk veldig mye roller i teknologibransjen som du ikke trenger i matte og fysikk, selv om vi skal snakke om det, så er det mange som ikke har studert det. Men det er så mange andre roller, og da kan man sette i gang med sånn TikTok, Instagram-kampanjer og Snapchat, for det er der datteren min er, skal treffe henne, og vise hvilke roller som finnes. Det er sånn, kan man sette konkret i gang med det. Og så med alle disse veilederne som er på videregående skoler, de må gå på kurs, og de må moderniseres. For jeg hører hva de sier på de veiledningene, så snakker de om akkurat sånn som det var for 15 år siden. Så hvis vi kan sette i gang en sånn kurs med en gang, så kan vi fra bransjen komme og hjelpe til å forklare hvilke muligheter det er. For jeg føler at den veiledningen de får, der trengs det en modernisering. Digitalisering, kan vi kanskje det. Der må jeg bare få komme en plikt. Jeg er så skjønt enig med det. Jeg må slutte å si noe. Barnet selv sier at jeg kunne vært interessert i å gjøre dette. Nei, jeg vil anbefale at det bør du ikke gjøre. Fordi at det tror jeg ikke passer helt deg. Det er bare absolutt henge med i utviklingen. Ja, og de må inn og motivere bedre. De må helt enige med deg. De må på kursen. Kristina, hva hadde du gjort, hadde du bestemt for en dag? Ja, vi må begynne tidlig, så jeg tenker at å ha teknologi som fag i barneskolen, ikke bare som valgfag. Her må vi inn og forstå. Godt og konkret. Ja. Tusen takk for denne delen. Dere skal jo opp på scenen litt senere. Men stor applaus til kvinnene i panelet her. Tusen takk. Vi har jo gjort det sånn at vi tydeligvis har jo kjønnsdelt panelsamtalen, for å være helt sikker på at vi har 40-60 i god ånd. Men dagen handler jo både om rekruttering til tech, men også til idretten, som Trond sa i starten her. Og nå er vi jo så heldige at vi har med oss to kompetente mannfolk som skal prate oss gjennom det. Vi har jo med oss Trond, selveste sjefen i NITO, president. Velkommen opp på scenen. Og så har vi med oss Klas Brede Bråten, som er sportsjef for hopplandslaget. Velkommen opp. Takk. Stor applaus. Takk. Ja, først og fremst, ser dere noen paralleller til det som kvinnen her sa om tech-bransjen? Over til idretten først, Klas. Du har jo lang erfaring i det. Ja, definitivt. Det er jo for så vidt et litt annet språk enn vi bruker, og det er noen andre utfordringer. Altså, det som slår meg er jo at
på en måte så jeg som driver med skihopping så heldig at vi kan ikke drive med ekskludering, slik som jeg opplever at kanskje skjer i veldig stor grad når du ikke kan komme inn på studier hvis du ikke har sex i snitt. Det jo en form for ekskludering det, og liksom, hvor mangfoldsperspektivet i det? For i idretten så har jeg lært opp gjennom mange år at det ikke de største talentene, og da vet ikke jeg hva talent fordi at det har jeg ikke skjønt. Men det de med den største driven, de som villige til å stå i kampene med seg selv, da, altså ta slaget på veien opp, det de som blir de helt eksepsjonelle. Og hvis du sammenligner det med et studie, da, så det kanskje de som fikk som sleit seg til en treer, men la ned mye mer innsats enn de som surfa seg gjennom til en sekser. Så jeg vil si at jeg så heldig at jeg driver med en idrett som ikke kan ekskludere, men må ta inn alle, og vi må gjøre alt vi kan for å ta det beste ut av hvert enkelt individ. Det kanskje et privilegie, og selvfølgelig at utfordringene ellers jo de samme, fordi at til syvende og sist så det veldig, veldig mange på veldig høyt nivå som veldig flinke til å stå og prate og si de riktige tingene når det gjelder likestilling. Og så kommer regningen, det ser vi bare hælene på dem. Og for oss i hoppsporten så har vi satsa knallhardt på jenter siden 2002. Vi investerte mye mer penger enn det jentene klarte å generere. Titalls millioner fram til 2018, hvor Maren Lundby blomstrer opp og blir, etter min mening, en av de fremste representantene for hoppsporten noensinne. Og jeg tenker også en flott representant for idretten, og hun er den mest verdifulle skihopperen som Norge noensinne har sett. Og da begynner paybacken å komme. Men det klart, når man investerer i nesten 20 år, da, så det hyggelig at det kommer tilbake. Men jeg tror det tar så lang tid, for det en ekstrem treghet i samfunnet, og det å stå i det da, hele tiden, det tror jeg viktig. Men da må man ha en ekte tro på dette her, og for vår del så dette veldig enkelt. Det så enkelt som at vår idrett blir mye bedre hvis det en idrett for begge kjønn. Som alt annet, selvfølgelig. I vår idrett ikke spesiell der. Nei, men det jo spesielt, fordi vi har jo alle fulgt med på den kampen som dere har stått i, og det står jo unik respekt av hva man har klart å få til på tross av alle kamper som dere har måttet tatt. Og det jo sagt, dere har jo investert i lang tid, men det kan jo ikke bare ha vært enkelt heller innad å klare å snu det her, og sikre at kvinnen fikk hoppe i samme bakken som menn. Nei, det har ikke vært enkelt internasjonalt. Den kampen står vi igjen nå, for likestilling noe annet på Balkan enn det her. Og man kommer ingen vei med å fortelle folk at de dumme, selv om man har veldig lyst til det. Så man må forstå litt kulturforskjeller og sånn. Og så har det jo vært, og tidligvis fortsatt store, viktige kamper internt i Skiforbundet også. De som har følt litt med, de vet at det var en stor konflikt som egentlig handlet om det her, men ledelsen i Skiforbundet klarte å vride til å handle om noe helt annet. Men det handlet om at jeg og vi i Hopp mener at det det å stå og prate om hvor viktig likestilling i festtaler, på skiting og andre plasser, for så å gå tilbake på styrerommet og beslutte at vi ikke villige til å ta en risiko på 1 million kroner for at jentene skal få hoppe i råer, som den største turneringen i Norge. Det en risiko vi som gren måtte ta. Altså da det så stor forskjell mellom ord og handling. Og det noe som jeg kjenner jeg blir sinnet fortsatt når jeg tenker på det, fordi at folk skal stå der og skinne, og de kommer mer enn gjerne når vi har vinn i medaljer. Da det massevis av krangel om å få stå nærmest mulig den utøveren som har tatt medaljen. Men når vi ber om hjelp og støtte til å løfte disse jentene og andre utøvere fram, da det så jævla mye annet som så mye viktigere for dem. Og da så vanskelig å prioritere i dette mangfoldsperspektivet. Da. Og det så deilig å kunne sikkert vise til, da, at nei, vi kan ikke bestemme at vi skal gjøre det, for det så mange andre ting. Begynn å gjøre noe.
prøv å komme videre med noen ting i hvert fall, i stedet for å stoppe med å forklare at ja, vi må først finne ut hva vi skal drive med. For meg er det helt åpenbart at i vår idrett så vår idrett har blitt fryktelig mye bedre. Vi har blitt den største internasjonale skiidretten i forhold til media impact etter at jentene kom på banen. Enkelt og greit fordi at vi får dobbelt så mye TV-tid. Ikke dobbelt så mye TV-serie ennå, men det kommer til å komme av det også. Mm. Og vår idrett er helt unik i forhold til jenter. Jeg tror at vi kommer til å få oppleve, forhåpentligvis i Norge, at verdens lengste skihopp blir gjort av en jente. Den dagen det skjer, så er det en tidenes game changer innen i hvert fall den delen av idrettsverdenen som vi kjenner. En jente hopper lengst på ski, og ingen klarer å se at den jenta har 1,5 kilometer høyere hastighet på hoppkanten, med mindre noen prøver å lage et stort nummer ut av det. Det er ingen andre idretter hvor en jente, så vidt meg bekjent, har verdensrekorden. Altså, ja, det er verdensrekord for jenter og for gutter, men verdensrekorden. Det felles, ja. Og det er en drøm jeg har. Ja. Jeg håper så inderlig at jeg får oppleve den, og i Vikersundbakken. Det her, ja. Jeg glemmer til det skjer. Vi må ha sånne mål. Og dere, Trond, i NITO har jo jobbet med å rekruttere jenter og kvinner i godt over 20 år. Minst. Ja, vi har holdt på veldig lenge med det. Vi har det. Ja. Og da er det er litt godt å høre det du sier, Klas, for det handler litt om av troa, og så må du være sta og ikke gi opp. Og det er jo noe av det vi ser også. Altså vi tar jo noen omkamper, og vi gjentar budskapet. Og vi snakker også med politikere og støttespillere som applauderer og synes dette er veldig bra. Men når vi har gått ut av rommet, så skjer det ikke noe mer. Og det er jo litt av det som er utfordringen. Men du må ha troa, og du må ha pågangsmote. Og så sier du også noe som er litt spennende. Du bruker ut navn også, Maren Lundby. Altså det å ha rollemodeller, ha noen som unge jenter kan se opp til i idretten, som faktisk, det er faktisk mulig å få til dette. Og jeg kan bli det neste. Det gjør jo at det er rekruttering i det også. Så er det en stor forskjell på idretten og på ingeniørfaget. Og det er jo det at du får medietid, dere blir synlige. Vi ingeniører blir helt synlige når noe går galt. Hvis du går til media og selger inn en suksesshistorie, det er greit å selge inn at Maren har hoppet lengst. Men det å selge inn at en ingeniør har gjort en kjempebragd, det blir et langt gjesp hos de fleste journalister. Så det er litt av utfordringen. Og det er ikke syting, men vi må bli flinkere til å vise suksesshistorie, for det ser vi jo. Det ser vi, Klas. Det virker. Det gjør det. Klas. Så må jeg bare legge til at vi kan hjelpe dere med den oppmerksomheten. Ja. For vi bruker faktisk veldig mye ingeniører til å hjelpe oss å bli bedre. Vi prøver å basere alt vi driver med på forskning, sånn at vi har sluttet med den skolen som jeg har gått, da, peilingsskolen, hvor hovedfaget er synsing, og du må fremføre eksamen med skråsikker uvitenhet for å stå. Jeg sto veldig bra, bare sånn hadde jeg sagt. Men nå har vi gått til forskningsbasert, og da, det som slår oss da, av alle de forskningsartikler som finnes innen vår idrett, så er det ingen på jenter. Ikke sant? Og all forskningen går på gutter, regelverket er laget for gutter. Men vi trenger kompetanse som ikke vi kan bygge opp alene, for vi kan ikke utdanne en haug med ingeniører innenfor vårt lille område, men masse av den kompetansen som ingeniørene har, bruker vi. Og når vi kan bruke den til å kunne mer om hva vil hensiktsmessig regelverk for jenter være kontra gutter, så kan vi basere de internasjonale diskusjonene på dokumentert vitenskap. Det slår synsing fra Balkan. Og da kommer vi videre. I går var vi i et møte med NIF, hvor vi fikk litt midler til et prosjekt som faktisk handler om styrketrening for jenter. Som er noe annet enn styrketrening for gutter, åpenbart. Det har vi erfart gjennom lang tid, og igjen, Maren Lundby er en av dem som har nyttig godt av at vi har hatt trenere som har vært veldig opptatt av å legge til rette for at
for at hennes kropp skal funke best mulig i forhold til den, det valget hun har gjort av idrett. Så jeg tror jo kanskje, og vi er jo litt avhengig av det idrett nå, da, at folk ønsker å samarbeide med oss for å kanskje få den synligheten de selv trenger. Da. Og i tillegg gi oss den kunnskapen vi trenger for å kunne bli en bedre aktør. For vi er jo, altså vi er jo en liten nisjeidrett, men vi har stor oppmerksomhet, mye større enn veldig mange vet. Og vi kan gjennom måten å jobbe på sørge for å sette fokus på disse viktige samfunnsdebattene, da, som jeg føler likestilling i mangfoldsperspektivet definitivt er. Det er en stor oppside når vi en dag kan oppleve den verdensrekorden satt av en jente. For det tror jeg blir... Altså, når vi slo sammen dame- og herrelag og lagde ett landslag, så fikk vi 6 minutter på live på BBC, fordi at vi var det første no-gender national team. Jeg vet ikke om det stemmer, men det mente BBC da. Så vi fikk 6 minutter for 250 millioner tv-seere. Tenk dere hvilken oppmerksomhet en verdensrekord av en jente vil få i en idrett som i forhold til media impact når 3 milliarder i løpet av en sesong. Jeg tror det, jeg vet det er mulig, og vi trenger enda mer kompetanse for å gjøre det mer sannsynlig, og det er ikke sikkert det er så langt frem i tid heller. Der var du jo inne på det du sier når du slo sammen. Og det er jo kanskje noe vi også skal bli enda bedre på og jobbe enda mer med. Fordi at det er jo sånn at skal du utvikle noe, veldig mye av det som er designet og utviklet er jo historisk utviklet av menn, naturlig nok. Det er stort sett guttene som har hatt en del av de teknologijobbene. Men med at du, og det er jo en av grunnene til at vi ønsker og håper å jobbe for flere jenter inn i tech, det er jo det at får du miljø som består av kvinner og menn, så utfordrer de hverandre, og du får den bredden. Det er ikke nødvendigvis sånn at dataverktøyene må utvikles av menn eller kvinner, men bare det at du har team som består av begge kjønn vil utfordre dette på en måte som faktisk gjør at man får noe mer helhetlig ut av det. Pluss en ting, du sier industrien. Dere har samarbeid med industri. Vi snakker om aerodynamikk, vi snakker om friksjon, vi snakker om ingeniørfag. Og vi har jo sett, når vi utfordrer jenter, så ser vi jo det at jenter har en litt annen innfallsvinkel. Flere jenter har litt sånn, flåsått sagt, et ønske om å være med og forandre verden. Vi guttene vil inn og løse tekniske problemer. De er litt sånn mer sneversyn. Sånn. Og da må du også tenke utdanning, tenke jobbmuligheter som faktisk klarer å synliggjøre at du kan få lov å være med på en spennende reise. Og da vil jo eksempelvis se at du behøver ikke nødvendigvis hoppe selv, men du kan være med og skape noen muligheter gjennom de verktøyene som hopplandslaget er avhengig av, eksempelvis. Klass. Ja, og så når det gjelder denne sammenslåingen som jeg var inne på, så er jo, jeg er jo, uten at jeg kan dokumentere det gjennom noe annet enn resultater, da, som er ganske viktig i vår bransje, så mener jeg at det er et konkurransefortrinn vi har overfor konkurrentene våre. For når vi reiser i et mesterskap, så reiser vi med ett lag, og hvis jentene som ofte starter tar medalje i første øvelsen, så er vårt lag home free. Det smitter over på gutta. Det er ikke tilfelle for konkurrentene våre. I begynner å bli i noen land, så vi gruer oss til alle begynner med det, men vi mener at det er et konkurransefortrinn, og sånn tror jeg kanskje det vil være i næringslivet også, at de som klarer å se på det her som en naturlig del, vil ha et konkurransefortrinn kontra de som gjør det av, kall det politisk korrekte årsaker. For det har ikke vært vår motivasjon. Vi har egentlig bare hatt motivasjon i at vi trenger jentene, og vi trenger mer oppmerksomhet rundt idretten vår, og det er klart at vi har utelukket et kjønn da, de første 200 årene av vår historie, så er det kanskje på tide å våkne opp da, og begynne å konkurrere med alpint og de som har drivende
to kjønn hele tiden. Så vi, jo, vi har jo litt tungt for det, det har vi, men når vi først... Men etter 200 år så var det i hvert fall godt at vårt damer jeg fikk. Jeg var ikke med på alle de første 200 årene. Kanskje ta skylda for alt. Trond, du har en kommentar? Nei, men jeg tror dette veldig riktig, og vi ser jo også det at ved at vi rekrutterer ingeniører fra halvparten av befolkningen, så går jo vi også short. Og som dere var inne på innledningsvis, så... En av våre store utfordringer jo det at vi går jo short på kompetanse. Vi mangler ingeniører, vi mangler teknologer for å få gjort veldig mye av det som skal skje fremover. Når vi spør våre arbeidsgivere ute i markedet og gjør undersøkelser, så sier 62% av dem at de klarer ikke å få tak i nok teknologer, nok ingeniører. Og halvparten av de igjen, og så spør vi hva resultatet av det, halvparten av de sier at det de jobber som ikke blir gjort. Det har ikke lille Norge råd til. I det hele tatt. Og i hvert fall ikke noen politikere er så fremoverlent i forhold til grønne skifte, hva vi skal få til, hva vi skal gjøre, ja, så må vi snu rundt og gjøre ting på en annen måte. Ingen tvil om det. Absolutt. Hvis jeg kan si en liten kommentar som politiker, så tror jeg det er... Nei, men jeg tror alle er enige. Det som du sier, jeg tror når man rekrutterer fra hele det store bassenget med folk, så tror jeg meg ferdig rett og slett bedre. Det litt konkurranse for trinne. Til Norge, og vi ikke mange heller at vi har råd til å bare se på ene side av salen for å finne kloke haug. Jeg tror det har vært en del av styrken vår. Vi må straks gå inn for landing med dette panelet før vi skal få opp hele, men jeg har lyst til å utfordre dere på det samme som jeg gjorde med forrige panel. Dere sa jo kanskje at mannfolk var litt mer snever på ting og skulle fikse deg konkrete, men for sånne som meg da, hvis vi skal være typiske, Trond, og ta deg på ordet her, som vil forandre verden og se på det store. Hvis dere kunne forandre verden med ett grep, eller to, hvis det skal dere få lov til, hvis dere er helt konkret, hva er det man skulle sotte i gang med så fort som overhodet da? Jeg synes jo først og fremst det ble sagt veldig mye klokt av jentene som var her først. Og så... sitter jeg med en følelse at godt gjort er bedre enn godt sagt. Begynne å gjøre ting og sette seg, som også dere var inne på i sted, sette seg konkrete mål også på det nivået, og tørre å tenke langsiktig. Men det skjønner jeg jo er vanskelig i et 4-årsperspektiv. For jeg har akkurat pratet om at det tok nesten 20 år for oss å få til noe, og det er jo ikke... Jonas Garsløre har vel ikke noe 20-årsperspektiv. Sånn. Altså, han har ikke tid til det, for det er ikke sikkert han skal drive butikken. Men jeg skulle ønske at man kunne ha et langsiktig perspektiv rundt en del ting som jeg tror alle er enige i. Da. Og ha konkrete mål. Og være brutalt ærlige i evalueringen underveis. Så jobbe med noe vi prøver å gjøre hele tiden, produktiv paranoia for å nå de målene. Notert. Takk. Men for å dra litt videre på det du sa, Klaus. Hvis du er statsminister for en dag, kan du ikke da si det at da forlenger vi perioden fra 4 til 20-årsperiode? Da har du en måte at du skal få gjort noe. Der har du løsning. Det kan være løsning. Men jeg tror veldig på det med å faktisk kraftsamle. Det alle har vært inne på. Kraftsamle og sette seg mål. Mål, bare mål, og så faktisk bli målt på det. Fordi at vi er knallgod på gode festtaler. Men det er resultatene som teller, og de får vi ikke bare med festtaler. Jeg må få det gjort det. Godt sagt. Applaus til gutta her så langt. Da skal vi rett og slett få opp alle som har vært her, for å ta en liten avrunding. Og det er... skal klare å svise inn et par spørsmål fra salen. Hvis folk vil sitte inne og brent ute. Bare vente en liten grann, så skal vi ta en liten kort runde, og så skal vi få til spørsmål. Da tror jeg det var rydda, og jeg er til og med på tida. Det er ikke hakkende skala når man satt en politiker til å holde tida. Var kvinnelig politiker, da. Ja, var kvinnelig. Så det var kanskje litt mer effektivt. Men vi skal ta en liten oppsummering her. Først, damene, hva dere tenker her som idretten kom frem med, og som NITO kom frem med,
Hva er kanskje likheten? Jeg synes det var veldig godt til poenget ditt med å få fram en verdensmester, eller få fram en som blir en rollemodell som er veldig sterk, og det du sier at det ikke så lett å få fram de rollemodellene i modellene bransje. Modellene kan vi få fram, men å få de synlige. Få de synlige, ja, det er det. Og det er kanskje en ting som vi bør gjøre, det har vi jo snakket om lenge, og det er kanskje hvordan legge ekstra kraft i det, da, å få disse rollemodellene fram, og i denne sosiale mediekampanjen som jeg sa dere ble sett i gang i stad for å få kvinner inn, så kanskje det er noe man skal putte inn i den kampanjen, å få fram alle rollemodellene. For det er i hvert fall et viktig poeng. Absolutt. Jeg har jo hørt rykte om at NITO har som ambisjon at det skal komme noe konkret ut av sånne her diskusjoner. Ser presidenten nikka. Vi har jo vært ganske konkret tidligere. Dere har kommet med klare beskjeder både til egen bransje, men også til om dere hadde vært statsminister og til oss. Men hvis vi skal ta en liten oppsummering på det, hva er det dere kan bidra med? Hva er det myndigheten kan gjøre, og hva er det vi rett og slett bare må få gjort, hvis vi skal være helt konkret til slutt? Hvis vi skal nå målet? Nei, for vår del da, så handler det om å hele tiden se verden sånn som man er, og forholde oss til det. Blir vi, altså, ta det over i det vi driver med i dag, er vi nummer fem en dag, så er det for dårlig, da må vi forholde oss til det, da kan vi ikke, må slutte å bortforklare det, for det er det ingen som gidder å høre på. Og det hjelper ikke utover av noen ting. Og sånn gjelder også de store utfordringene. Vi må se hvor er vi igjen, og så må vi ta tak i det, og jobbe derfra, og det slutte å prøve å bort forklare hvorfor vi er en plass vi egentlig ønsker at vi ikke skulle være på, men vi skulle vært lenger fram. Jeg føler vi har mye å hente på det. Jeg tror vi er ganske gode, men får man litt kritikk, så er det jo veldig lett å forklare hvorfor vi ikke fikk det til, og egentlig sørge for at det er noen andre sin feil også. Det er så behagelig, for da slipper å ta tak i det selv. Men det er stort sett, altså, er min erfaring at den som kan gjøre mest med den situasjonen jeg er i, da, det er han jeg våkner opp og ser i speil om morgenen. Altså, hvis jeg har den approachen, så tror jeg kanskje det kan smitte over på de jeg er sammen med hele dagen. Og til syvende og sist, vi er et ganske lite miljø, da, og da kan det føre til at alle har den. Og hvis alle utøvere etter hvert i vår idrett blir flinke til å, etter de har hoppet og gjort et dårlig hopp, prøve å finne ut hva de kunne gjort bedre selv, så vet vi jo at det blir bedre, og sånn er det med de store tingene. Så begynn med seg selv, men da må også de som sitter over, da, de som sitter og kan gjøre en forskjell, det må også gjøre alle. Men jeg tror det er mitt inntrykk, da, desto høyere opp man kommer, desto mindre speil er det i de husene de er i. Så de sliter litt med å ta det møte om morgenen. Men det er mye vinduer. Hva du sier, Anne-Sofie? Er det stor eller små speil? Finner man det seg selv? Nei, altså jeg har lyst til å egentlig dra det på litt annet, for jeg har jo jobbet i den bransjen her nå i mange, mange år, og det har jo kanskje blitt mer og mer og mer snakk om å få flere kvinner inn. I starten når jeg startet, så jeg studerte i USA, og jeg kom inn og skulle studere computer science, og han som var professor så på meg og sa, jeg tror du er i feil klasserom. Og så måtte jeg gå opp og spørre, hva er dette for noe? Nei, jeg er i rett klasserom. Altså, det var liksom min start. Jeg føler vi har kommet ganske langt derfra nå. Og vi ligger veldig langt foran resten av verden, for jeg jobber nå veldig, veldig globalt. Og når jeg er i møter med de som sitter i UK, for eksempel, England, så snakker de om ting som vi holdt på med i Norge for 10 år siden. Så vi er jo kommet ganske langt i Norge, så tenker jeg, hvordan få det siste da, krafttaket, alle sammen, liksom myndigheter og næringsliv, og da er det litt tilbake til det vi snakket om tidligere, vi må ha flere studieplasser, vi må ha mer sosiale kampanjer, rollemodeller, og vise at det er mange roller i teknologibransjen som du ikke trenger å kode, for det skal kunstig intelligensen gjøre for oss fremover, så kanskje dette løser seg av seg selv. Kristina, tror du det løser seg selv? Eller tror du vi trenger andre forbilder for å pushe? Vi må bestemme oss for det, sant? Og så vil jeg bare gjenta det. Teknologi kan ikke bare være valgfag på skolen. Nei. Det må bli obligatorisk. Punkt. Det er konkret. Det må man bare få gjort på den dagen.
Og så er det noe sånt for oss i næringslivet også, og så sier jeg at okay, dette er målet, og så må vi bare gjøre det. Så er det uaktuelt å sette sammen dette teamet her bare med menn. Da blir det ikke rekruttert inn, ikke sant? Så det et eller annet bare som vi må bare være veldig konkret på, at det blir ikke ansatt et team bare med menn her. Mm. Og det er noe med så å være litt alvorlig på det, kanskje. Mm. Det faktisk er det. Man har jo sagt det i mange år, men kanskje det virkelig er tida for å gjøre det. Mm. Ja. Ja, nu blir det nesten sånn repeterende her, for det er sagt så utrolig. Nei, men da husker man poenget enda bedre. Så det tenker, og det vet jo, tenker at dere som sitter i salen her, og vi alle som her i dag, nok veldig klare over det at hva det, om bare noen få år så mangler vi 40 000 teknologihoder i Norge. Altså, det vilt. Og det før vi egentlig vet effekten av hva kunstig intelligens bidrar med, altså virkelig kommer til å akselerere i samfunnet. Og det... Og jeg håper, for at det undrer meg hvorfor vi fra et mer myndighetshold ikke klarer å sette oss høyere, tydeligere mål med at dette må vi som samfunn, vi er et liten nasjon med få mennesker. Vi er nødt til å gjøre noe med dette, så dette må, og forhåpentligvis at vi kan få satt klare mål, men også som inne på hvordan få det inn mye tidligere i skolen. Som du sier, det skal ikke være et valgfag. Hvordan få det fra barnehager? Hvordan få flere studieplasser? Det skal ikke være sånn, akkurat som du sier, du skal ikke være sånn at du må ha 5,9 i snitt for å få lov til å studere computer science, få lov til å gå inn ingeniørveien, få lov til å... Det skal ikke være sånn. Og det skal ikke være sånn at norske studenter da er nødt til å reise til utlandet for å få. Så det er kjempeflott at de gjør også. Men det skal ikke være sånn at da skal de... Ja, jeg liker veldig godt det du er inne på når du sier det. Det kan like gjerne være den som har sletet seg til en treer i matte, så den som kommer til å være best der. For at så mye når du kommer ut i arbeidslivet dreier seg om holdning, hva du vil, at du står på, at du vil være en livslang lærer, at du vil hele tiden ligge det der og bli bedre. Det er jo det vi ser på arbeidsplassene. Det er ofte de som skinner, som er den som kommer seg opp og frem. Og den må vi brekke gjennom innenfor teknologi. Når det kommer til liksom... Ledere, hva vi som ledere er nødt til å jobbe med, og det har vært også sagt av flere av dere, dette er en tydelig mål som vi blir målt på. Det skal være en del av det å bli målt på, og det blir vi i Google. Jeg får ikke fullt uttelling på belønningssystemet mitt, eller for meg selv, hvis det har vært dårlig i måten jeg jobber med mangfold på. Det er en del av det jeg blir målt på, hvordan jeg gjør det. Så for meg så tenker jeg av og til litt sånn, ja, what you measure, what you get. Hvis du sier til ledere, hvis ikke du klarer å move the needle på dette her, så får du ikke full utbetaling. Så tror jeg nok at det kan være noe i det. Og så tenker jeg det at det ligger noe i, og det er noe vi nok ikke har snakket så mye om det, men så kanskje noe som også ligger ubevisst. Når vi snakker om dette med å få frem gode rollemodeller, når vi snakker om dette med å få frem et godt rykte rundt det å jobbe som innenfor teknologi for kvinner. Dette med også at de bedriftene som har få kvinner inne i disse rollene, må være veldig opptatt av å jobbe med psykologisk trygghet. Altså dette må sikre at alle, og det er det vi er opptatt av innenfor mangfold, alle skal føle at de kan få lov til å være seg selv når de kommer på jobb. For at det er da du får ut den beste kraften av alle, den beste kreativiteten, prestasjonene og alt. Og det er i miljøer hvor det der ikke er like mange kvinner som menn, og også annet mangfold, og være veldig bevisst på den skjevheten som kan komme i den tryggheten. Og hvis man klarer å være bevisst den, og rette opp den og skape balansen, så tror jeg, og det er sikkert ingen forskning som viser det, men at jeg har en subjektiv tro på at det også vil hjelpe veldig godt i forhold til at det omdømmer og rykter rundt det å jobbe som kvinne i teknologi. Mm. Trond, hva tek du med deg fra dagens panelsamtale tilbake til? Jeg har egentlig lyst til å henge meg på det siste nå. Klas snakket om speil og vindu, og du snakket om som leder målet. Det vi burde ha gjort, det var å lage et felles lederutviklingsprogram, der vi har idrett og teknologi, næringsliv, der man jobber sammen. Fordi at vi har akkurat samme mål, men litt forskjellig vei dit. Og hvis vi tar med oss litt, vi skal sette mangfold, vi skal sette bredde på agendaen, så kan det jo faktisk hende at vi kunne ha lært litt av hverandre og komme det et stykke videre. Og i tillegg, så det skjer så sinnssykt mye på
rekruttering av jenter til teknologifag. Så hvis vi klarer å kraftsamle dette, i stedet for at vi sitter og gjør veldig mange parallelle ting, men gjør det samlet, og går samlet til våre politikere, så hadde dere også fått det lettere med å være med og bestemme seg at dette støtter vi, i stedet for at det er små prosjekt som gjør vi noe sånt. Så det der må jobbe sammen, tenke helhetlig, det kan være en mulig vei å gå. Ja. Konkret er bra, som jeg liker å si på Sunnmøre, hvis det kan være en saying. Jeg lovte fra spørsmål fra salen, og vi har et par minutter igjen, hvis vi er kjappe. Bakerst er rapp. Du får mikrofon og alt. Supert. Takk for mange gode likestillingsperspektiver. Jeg hang meg litt opp i dette med utdanning, og det høye, at det er for lite utdanningsplasser og for høye krav til å komme inn. Nå, den tradisjonelle måten vi tenker å rekruttere ingeniører er jo at de har gått på studiespesialisering, gjerne med matte og fysikk og kjemi, og så går de videre. Men det er jo blitt mer vanlig at også fra yrkesfaglige linjer så kan man bygge på og enten få med gjennom fagskole eller ingeniørutdanning. Kunne dere reflektert litt om den balansen, om hvor vi trenger allermest å øke utdanningen, vil det også bidra til mangfold i næringen? Jeg kan ta første. Jeg tror absolutt at det vil bidra til mangfold, for det er så mange forskjellige typer jobber. At man kan komme inn med mange forskjellige vinklinger. Altså, vi har jo også programmer, fordi vi har ikke hatt nok folk, da, hvor vi henter inn folk som har vært i andre yrker. Og så har de kanskje vært der i 15-20 år, og så går de på 6 ukers, 8 ukers, 2 måneders program, og så kan vi bruke dem inne i prosjekter. Så det har vi gjort også rundt omkring i verden og i Europa. Så det er en type, så da kommer man jo fra mange forskjellige, så det er absolutt en mulighet til å komme fra yrkesbakgrunn. Det er ikke noe utfordring. Det er bare det at man må også lære seg noe av det som man må bruke inn i bransjen. Da. Som påbygning, kanskje. Trond, jeg så du ville... Det sier jo næringslivet. Den beste ingeniøren er jo han som først tar et fagbrev før han tar ingeniørutdanningen. For de vet jo hva dette handler om. Så det er helt klart en fantastisk god måte å gjøre det på. Og det gir oss jo en bredde. Vi trenger ikke bare doktorgrader, vi trenger hele spektret av fagkompetanse. Og så er det ikke alle, apropos det som innsynet, hva kan dere gjøre? Det er ikke alle som har firmaer som er store nok til å klare å gjøre sånne programmer selv. Hvis man hadde kanskje fått studieplasser også innenfor det området, så kunne det også vært hvor man kunne fått videreutdanning. Godt poeng. Ja, absolutt. Da er det et spørsmål fra salen til. Jeg tror det er det siste spørsmålet med Rekk, men vi har tid. Vær så god. Grete Nykkelmo kommer fra Ungt Entreprenørskap. Jeg er jo ingeniør. Jeg har en lang fartstid i idretten også. Men først og fremst Ungt Entreprenørskap som jeg har lyst til å lansere, og være så fredig å lansere som en løsning. Da. Vi har jo i dag dekning fra barneskole til høyere utdanning. Vi har med oss mellom 20-40% fra barnetrinn til i hvert fall videregående. Og vi har programmet der eleven jobber i praksis med ulike temaer. I barneskolen så har vi allerede AR inne i programmet våre. Vi jobber med bærekraft, både i ungdomsskole og videregående, men vi mangler stemsatsing, altså, og det har vi aldri hatt i Norge. Det skulle jeg veldig gjerne ha fått til. Som ingeniør selv så synes jeg jo det har vært veldig morsomt, men da trenger vi hjelp fra næringslivet, kanskje også fra organisasjoner. Altså. Så jeg vil gjerne invitere til det. Og så vil jeg gjerne invitere politikeren også. For noen år siden så ble støtten fra det offentlige da, til Ungt Entreprenørskap fokusert bare på videregående. Jeg tror det startet tidligere, og jeg tror hvis vi skal få til en endring her, vi må starte tidlig, vi må bruke de eksisterende strukturen. Skolen må brukes altså. Der har vi 50-50, og der har vi muligheten til å gjøre den endringen. Det tror jeg er viktig. Så jeg må gjerne kommentere på det, og jeg er åpen for samtale etterpå. Så flott. Er det noen som vil ha en kort kommentar? Det der er også en viktig vei inn, og det begynner mye tidligere enn på videregående, så det må vi jo bare finne løsning på. Og det er en god idé å få stemme inn der også. Det er veldig, veldig bra. Absolutt. Det har vært en veldig trivelig time. Jeg tror vi alle har våknet litt, fått diskutert litt, fått med oss masse konkret. Så vil jeg bare si tusen takk til panelet her. En stor applaus til Klas, Anne-Sofie, Kristina, Tine og Trond. Tusen takk for at dere var her og delte erfaringer og kom med krav, ikke minst. Og takk til alle dere som kom.
Helt avslutningsvis bare lyst til å si tusen takk til dere som har følt oss på streamen, og takk til dere som har vært i salen. Og så har jeg lyst til å gi en liten hilsen til de som har stått i panelet. Vi bruker mye tid sammen med Ingeniør uten grenser. Det er også en fin rekrutteringsarena i forhold til jenter. For vi så når vi gikk inn i Ingeniør uten grenser, så var det en del jenter som sier at vi må ikke bli lege, vi kan faktisk jobbe som teknolog også i forhold til noe av det arbeidet for Ingeniør uten grenser. Så nå gir dere, og jeg sier takk for det, nå gir dere en gave til Ingeniører uten grenser. Takk for innsatsen. Så hyggelig. Tusen takk. Takk for en veldig flott debatt, flott diskusjon, med nyttige innspill også fra salen. Takk skal dere ha.